Det her, det er et luftgevær med luftgeværkule som blir brukt i konkurranse i parasiskytting. Og vi har fått Jens og Kristina fra Skiskytterforbundet til å vise hvordan dette fungerer. Det vi nå skal vise med luftvåpnet som benyttes i parasiskytting, det er jo at den, for å ha trykket i våpnet, så har man en rørtank som dere ser under løpet her. Det fylles da med luft og settes inn i, tilbake igjen i våpnet. Så er det vanlige luftkuler på 4,5 mm som brukes i stedet for 22 kaliber. Det fungerer da ved at magasinet dyttes helt gjennom våpnet og ut på andre siden. Da er våpnet ladd. Utøver legger seg ned i stilling. Det er samme trykkpunkt, eller 500 gram på avtrekkeren for at skuddet skal smelle. Og når hun finner blink, forhåpentligvis treffer, så må hun gjøre et ladegrep mellom hvert skudd, og da kommer det magasinet ett og ett hakk lenger ut. En av forskjellene da med para og vanlig skiskyting er at nå legger utøveren bare fra seg våpenet, og så er det treneren som tømmer våpenet og tar det med tilbake til standplass og gjør seg klar til neste skyting. Til forskjell fra vanlig skiskyting, der blinkene står på 50 meter, så er blinkene i para. De står på 10 meters avstand. Og har et langt mindre treffhull her, sånn, som da er på 1,3 cm, 13 mm, så her må man være nøye.